Rita Eide, småbarnsmor fra Nesodden utenfor Oslo. Tilsynelatende en av mengden. En vanlig norsk kvinne med dagligdags gjøremål og interesser. Men helt slik er det ikke. Rita er et medium. I was getting so much enjoyment out of just reading the book that at times I even forgot that it was Princess Diana being channeled. And I just thoroughly, it was a thoroughly good read, and I got a lot from it. Prinsesse Dianas død rystet en hel verden og satt i sving en voldsom bølge av sterke følelser. Men for medie Rita Eide var ikke Diana egentlig død. Jeg opplevde at hun kom til meg ganske så umiddelbart etter at jeg fikk nyheten om hennes død, og at hun bare viste seg foran meg, og også ga en muntlig beskjed der og da. Denne beskjeden skulle ta Rita ut på en lang reise. En reise i et annerledes landskap. Men det var ikke et helt ukjent landskap for Rita. Hun hadde hatt erfaringer med dette før. Jeg opplever det slik at det ikke kan finnes noen død, at bevisstheten går videre ut av kroppen, eller rettere sagt at bevisstheten befinner seg hele tiden ut av kroppen, mer eller mindre, men at vi har et fokus i kroppen så lenge vi lever i en fysisk kropp. Da. Men etter at man dør, så går den delen av bevisstheten utenfor kroppen igjen, men tankevirksomheten fortsetter. I hvert fall slik at jeg opplever å ha konkret forbindelse med da, noen som er ute av kroppen og på den måten henvender seg til meg gjennom tanker og ord. Da. It is such a pleasure to use this way of transcommunication. I'm going to say transcommunication because it is a transcendent communication which is going between the different levels of existence with no efforts due to the intercommunication that I have with my channel. I nærmere 10 år hadde Rita hatt denne spesielle evnen til å kanalisere, og hadde hatt kontakt med flere forskjellige kilder, kilder hun ikke kjente. Høyere intelligenser eller utenomkroppslige bevisstheter. Men høsten 1997 skjer altså noe helt spesielt når Diana står tydelig frem. Hun vil at Rita skal ta imot diktat og skrive en bok. Til å begynne med nekter Rita fordi hun ikke tør. Altså, hun ba meg om å ta et budskap ut til verden, og jeg motsatte meg det fordi at jeg følte meg hverken kapabel. Altså, for det første snakket hun på engelsk, og jeg måtte da i tilfelle snakke engelsk. Og for det andre så skjønte jeg jo at dette kunne jo bli ganske stort oppstyrt rundt, så det var jeg ikke akkurat villig til å stikke hodet frem på. Så jeg motsatte meg sterkt til hennes ønske om å formidle noe som helst, og jeg turte faktisk ikke fortelle det til mine nærmeste venner engang, det virket så sprøtt, fordi at det ble annerledes så snart man hadde et konkret menneske å forholde seg til, og en så kjent person, så følte jeg meg engstelig for å bli latterliggjort. Men presset ble vanvittig stort, altså det opplevde som jeg omtrent til slutt skulle eksplodere, altså fordi at når denne kanaliseringsprosessen er i gang, så er det som å bli på en måte tatt over, altså energien blir tatt over, jeg begynner å høre ord i hodet, det presset i halsen, jeg fikk til slutt kvelningsfornemmelse, jeg måtte bare gjøre noe med det, det er som man på en måte skal bli tvunget ut på en scene, og folk venter, og du er bare nødt til å gå ut, selv om man absolutt ikke har noe lyst. Så det var prosessen før jeg da til slutt måtte gripe tape-rekorderen den ettermiddagen, og løpe ned på et fjerntliggende rom i huset, fordi jeg hadde andre til stede,
og hvor jeg løp da faktisk på badet og satt meg på badegulvet for å kanalisere ut dette som da lå i og presset i meg. Så i løpet av 15 minutter så hadde jeg da fått det ut på tape, så det var da første kapittel i denne boken, som jeg da ikke på det tidspunktet trodde kunne bli noe bok. Altså, jeg hadde ikke hørt at man kunne snakke inn en bok på tape med en uvillig forfatter. Dear hearts, first of all, I need to express how pleased I am and how honored I feel for you to take the time to open up to this possibility of communication between us, between our worlds. For I'm not lost to you. Indeed, I'm here, I'm found, I'm back. I am where I always have been. I am in oneness. But I am in the oneness to remind you that so are you. We are in the one heart. That is what oneness is all about. To find back into yourself that place of innocence that you lost as you became worldly, as you came into the world and tried to become part of the world, although you were not of this world. Indeed, you are... Ukene etter tar Rita imot stadig nye kapitler som blir kanalisert direkte inn på kassett. Det blir 6 fulle kassettbånd. Hun skriver av båndene. Ingen redigering. Alt blir skrevet ordrett slik det kom inn på båndet. ...120 sider kanalisert budskap fra avdøde prinsesse Diana. Hvor den som vil utgi dette? Rita føler at hun nærmest har sprengstoff i kofferten. Men interessen så langt fra eksplosiv. Hun besøker det ene forlaget etter det andre. Resultatet nedslående. Stoffet kanskje for spesielt eller for kontroversielt til at noen vil ta sjansen. Men hun kan ikke gi opp. Hun fått beskjed om å gjennomføre dette. Så til slutt får hun napp. Jeg bare holdt på å knekke sammen av latter i telefonen. Og det første jeg tenkte var, dette Beatles. Dette suksess. Og jeg fikk manuskriptet med en gang, og leste det med en gang, og gikk inn for å utgi den temmelig umiddelbart. Dianas spirituelle budskap blir bok, og vekker umiddelbart oppsikt. Kommer det sensasjonelle avsløringer om bilulykken og kongefamilien? Dette Dianas søte hevn? Hensikten nok en annen. Dette en bok som belyser grunnleggende spørsmål ved selve livet. Her omtales nær sagt alt mellom himmel og jord. Hun beskriver livet på den andre siden. Hun forteller om menneskenes opphav, om meningen med livet, om årsaker til sykdommer, om sex og parforhold, om politikk og samfunnsspørsmål, om religion og konflikter, om frykt og kjærlighet, og om det kommende skiftet av bevissthet som menneskeheten visstnok står fremfor. Men boken omtaler også ulykken og hennes eget liv i rampelyset. Hun sier for eksempel følgende om forholdet mellom prins Charles og Camilla. You know, I was in my human clothing and I had pains. I had great pains because I felt betrayed or my expectations were betrayed. But you know, you cannot get betrayed by somebody else than yourself. So I betrayed myself for my need of love, and that need of love was a betrayal of the true love that I was seeking. Everybody else that you love in your life is a mirror of yourself. So by let's say this betrayal, I also understood finally more and more, or actually only as I met Dodi, that it was necessary for my growth. But as I see it, let's say with my last or past eyes, I can honestly say that
the pain I felt is gone, and I would, or nothing would make me more happy than seeing the two of them happy together and knowing that their love were blessed by everybody else as well. Altså, jeg opplevde jo når jeg fikk denne teksten at det var et kjærlighetsbudskap til verden, og at vel, det var ikke masse sladders og opplysninger om Dianas liv som Diana, prinsessen Diana, litt var inn på der, men jeg opplevde det først og fremst som et kjærlighetsbudskap med opplysninger om, eller skal vi si, med håp om en fortsettelse av livet, og også en større forklaring og forståelse om hva som skjedde etter døden, som kunne være til hjelp og trøst for mennesker rundt omkring i verden, og at det på en måte var en Diana som kom tilbake som en ambassadør fra den andre siden med et kjærlighetsbudskap til verden. Det sentrale spørsmålet reises hele tiden. Er dette virkelig Diana? Er det mulig at noen kan komme tilbake og skrive en bok etter sin død? Og hvorfor skulle selveste Diana velge en norsk kvinne fra Nesodden som sin kanal? I dette tilfellet så kan jeg jo bare fortelle det sånn som det var. Jeg fikk besøk av Diana. Hun med hennes stemme på engelsk snakket til meg. Jeg formidlet budskapet uten å ha noen formening om hva som kom. Altså, enhver må jo bedømme det som man vil. Altså, jeg kan ikke andres kreative prosess. Jeg kan bare fortelle om at dette opplever jeg som det jeg vil beskrive som en kanalisert, altså hvor noen formidlet, hvor hun formidlet gjennom meg, og som jeg egentlig stiller meg litt uforstående til selv. Så du brukte ikke dine egne tanker da, til å formulere dette her ut fra de tingene som du visste? Nei, på ingen måte. Altså, men du har jo lest masse bøker, har du ikke det? Du har lest masse alternativ litteratur. Du må jo ha hodet fullt av alle mulige tanker om dette. Så det var jo, måtte jo være ganske lett for deg å krystallisere dette her ut, selv om det var på engelsk. Altså, i den grad jeg vet noe om tankeprosesset, så er det ikke sånn at man plutselig kan sette seg ned uten å ha forberedt seg. Altså, hvis man skal holde et foredrag, så forbereder man seg vanligvis med notater og stikkord og hele pakka, og denne prosessen er fullstendig ulik. Så det er to forskjellige prosesser nødvendigvis. Altså, de kan jo minne om hverandre, inspirasjon, en kunstner for inspirasjon, men det er jo ikke alle som ser hvor inspirasjonen kommer fra, og jeg har tilfeldigvis den evnen til å både se tydeligere enn andre og høre enda klarere enn andre muligens da. Mener du at du har overnaturlige evner da? Altså, du kan si det sånn at forskjellen ligger omtrent som hvis man har for eksempel en linje til internett, så har man, eller en telefonlinje, man har analog linje, eller man har bredbånd, og jeg har muligheten for tydeligvis å ta inn mye mer enn andre og se i mye større, bredere perspektiv. Så kall det å si at jeg har bredbånd, eller at jeg har en bredere antenne eller frekvensområde enn det andre har. Og det er ikke overnaturlig, men det er en utvidet sanseapparat, kanskje. Hvordan har det seg at du har fått dette utvidede sanseapparatet? Altså, noe må vel man kunne si er medfødt. Evne som man eventuelt har eller ikke har, på linje med andre ting, talentet, kreativ kunstnerisk sans og så videre. Jeg har nok alltid vært veldig åpen og sensitiv, og det utviklet seg veldig da på 90-tallet. Så jeg var jo sånn sett et etablert medium allerede da Diana kom. Men du blir ikke redd da? Altså, det finnes jo masse eksempler på mennesker som hører stemmer inn i hodet og som da ender på et eller annet asyl ganske fort. Men da ser de ikke hvem som snakker, eller da skjønner de ikke hvor de kommer fra. Og jeg har altså hele tiden hatt opplevelsen av at jeg har vært trygg på hvor det kom fra. Jeg har heller ikke hatt mange stemmer. Det har ikke vært snakk om den type forvirring i det hele tatt. Det har vært en forklarelse eller en informasjon av den type art som har undervist meg på en veldig god og trygg måte, som jeg aldri har hatt grunn til å være engstelig for i det hele tatt. Det har tvert imot gitt meg uendelig mye kjærlighet. I'm trying to achieve to reach as many as possible. I'm trying to achieve to, let's say, further the work that I started, because I only got to push the start button of a work that has to continue, that has to be continued. I'm not only talking of the landmines, for instance. There are so many things that needs to be reconsidered and changed in order to change the whole
order of the world, to put it this way. Så finner boken veien til Dianas hjemland. Den voldsomme sympatibølgen som hennes død skapte er fremdeles sterkt til stede. Hvordan vil hennes sjelelige budskap bli mottatt her? Naturligvis kommer også spørsmålet umiddelbart om dette virkelig er Diana. Den engelske forleggeren går rett på sak. Han sender manuskriptet til en nær bekjent av prinsessen. And then a few days later, she called, you know, she got the book a few days later, we had to send it to her. She called and she said, I haven't slept last night, I spent the whole night reading it, and it was so amazing. I have no doubt it is Diana. And I had, there were things in the book which nobody, you know, could know, you know, the channeler in Norway wouldn't have been able to know, and yes, they are true. So I was able to check that the book is channeled from Diana, and you must publish it. So we did. Rita blir invitert til å besøke denne kvinnen og kanaliserer Diana for henne og hennes mann. I was very moved. She channeled both Don and myself. We were sitting in the room and she said that Diana was coming through and we prepared ourselves. And it was very moving. We asked some questions and once Diana came through and used a sentence that was very familiar to me, and that moved me greatly. And she acknowledged so many things that I was doing at the time and what I'm doing now, which Rita could not have known about. So that was very moving. And incidentally, I left it for about 3 months before I listened to the tape again, and I've now re-listened to it. And now the message is really coming through loud and clear. I understand it perfectly what she's trying to say, and I've got a lot of information from that, things that Rita couldn't possibly have known. Boken får en forsiktig mottagelse i England. Pressen overser den fullstendig, og salgstallene blir deretter. As soon as you pick up the book, you realize it's not something that the News of the World or the Sun in a million years is going to take a quotation from. It's just not of that style. It's a book to do with spiritual wisdom. And it's a book that's to do with that extraordinary atmosphere that hovered through the British Isles shortly after she died. Senere gjøres boken også tilgjengelig i USA, Nederland, Portugal og senest Japan. Men salget er fremdeles avventende. Diana, derimot, er ikke ferdig med dette. Hun har mer på hjertet. Nye manuskripter blir kanalisert som skal fylle to nye bøker. Hun lar seg også intervjue av flere personer gjennom Rita. Is it possible from your state of being now to describe what really happened that night? Many are waiting for these questions, aren't they? This is what I can say now. There were others involved that has not come forth yet, but they cannot hide forever. So it will come forth when you sort of choose to open that can of worms, because this will lead to investigations in many other areas that are still closed. So this is not for me to let's say come forth and give you clarification other than this is not the end to the story, no. Manuskriptene blir bare liggende. Nyhetens interesse er kanskje borte. Var det likevel håpet om gode sladderhistorier som var det bærende elementet? Ja, jeg har nesten måttet spørre meg selv, var jeg ikke bra nok kanal, og hadde jeg kunnet gjort det bedre? Men jeg tror altså det ligger i sakens natur at dette er et så stort konsept å svelge, at utover den første nysgjerrigheten så var det ikke mulig å få det gjennom til fler, på det tidspunktet i hvert fall. Altså jeg har jo to manuskript til som ikke er utgitt da,
Og etter den første boken så ble forlagets reaksjon at de ikke trodde at de kunne selge de to neste på samme måte som det første, fordi at nyhetens interesse var borte da. Pluss at jeg fikk en del respons fra utenlandske forlag, de store forlag i USA for eksempel, om at det hadde innholdet i bøkene vært annerledes, hadde de vært mer tabloidpreget, hadde det vært gossip om kongehuset og skal vi si nyheter som da tabloide kunne henge seg opp i, så ville det vært veldig lett å selge, for folk ville ha den type sladder fremfor sannhet fra den andre siden eller visdom om livet og etter livet etter døden. Så det var ikke mennesker klar for. Det var den forklaringen jeg fikk fra forlaget. And let me also, as a finish, say to all of you who are looking at this, please, don't believe what you see as the total truth. Know that what you feel is more important than what any picture can tell you. This is because your eyes is only perceiving what your mind is telling your eyes to perceive. What I've come to say to you is that you are loved. You are immensely loved by me, by those who are in the oneness with me and with yourself, because you are at one with me, at one with yourself, if you let yourself just be. Please, trust your heart, and your heart will show you your steps, your moves, and you will be led through towards a new beginning in your lives, a beginning of joy, a beginning of empathy, of compassion, not only for the world, but most of all for yourself. You are the most important in your world. You are all the most important in your common world. But remember, you have to start with yourself. When you bring happiness to you, you also bring happiness to the world at large. So I bless you with these words. I bless you with my energy. And I hope you will bless yourself. If we want this book to reach out to as many people as possible so that they have an opportunity to grow from the message in the book, which is find yourself, find the peace within yourself, you're all queen of your own hearts, then I think, you know, we're doing the best we can to try and help as many people as possible. That's what it's all about. Er vi i vårt teknologiske og materielt fokuserte samfunn kanskje ikke modne for å se at det kan finnes en større virkelighet enn den vi kan sanse? Er det likevel mer mellom himmel og jord enn vi aner? Er døden bare en overgang til noe mer fantastisk? Og står vi på terskelen til å oppdage en ny dimensjon i menneskets bevissthet? Har prinsesse Diana virkelig kommet tilbake med svaret? Er du helt sikker på at det var Diana som du snakket med? Det er jeg. Mm. Hvordan kan du være så sikker på det? Når man hører og ser, jeg har mine sanser, altså det jeg vet, det jeg hører, det jeg ser, det er alt som jeg kan fortelle er sannhet. Altså, det er jo i den grad du vet at jeg er Rita, så vet jeg at jeg har snakket med Diana. Ja.